Jeg heter Anders fra Foss Sport. I dag er vi ute og tester årets løpsko. Ja, Anders, hvordan går det med løpinga? Det går veldig bra. Veldig spennende og givende å teste årets nye sko fra Saucony Asics. Er det noe viktig å tenke på når dere tester sko nå, eller? Det er jo alltid viktig å teste de nye modellene for å se hvordan de er kontra tidligere årganger og de ulike variantene og sånne ting. Så det er alltid spennende det, altså. Er det noe spesielt du ser etter når du tester løpsko? Ja, det, vi har jo, tester jo nå i forhold til å finne følelsen, hvordan de ulike modellene er opp mot hverandre, hva vi skal se etter og kjenne etter i forhold til hva kundene etterspør og sånne ting. Så det er veldig viktig og nyttig for oss å få gjort dette her. Ja, Thomas, hva slags sko er det du står med her? Nå skal jeg prøve en sko fra Asics som heter Metaracer. Det er en lettvektsko med GuideSole-teknologien, altså vipp i forfot, i tillegg til en karbonplate som sitter i front, og god lufting inn fra tåpartiet, så du skal slippe å bli ekstra varm på varme dager. Sko som er bra til de som løper mye, godt trente, gjerne på gateløp. For den er ikke lov til å bruke på løp på baner. Det er veldig god løpsfølelse. Jeg føler jeg får god bakkekontakt med skoene. Det gir meg en veldig god løpsfølelse med skoene. Ja, Anders, her står du med en litt spennende type sko. Gjør du ikke det? Kan du si litt om den? Det er en bua sko på en måte, det jeg kaller det. Den er jo relativt normal til under tåballen. Og foran her sånn, så er den bua, sånn at du på en måte føler at du blir dyttet fremover. Det vil si at det går raskere, samtidig som at den er mye mer skånsom for legger og slitasje på leggen og akillesen. Her løper jeg på Saucony Endorphin Shift. En sko med god såle og som ruller godt. Anders, hva er det som er viktig for deg med en god løpesko? For det første så må jo skoen sitte godt på foten. Unngå ubehag og gnagsår og sånne ting. Hvis man får det, så er jo ikke skoen god uansett. Det aller viktigste er at den sitter godt på foten. Også synes jeg det er veldig viktig at det gir meg en god løpsfølelse. Det er viktig at den sitter godt, og at det er en god såle, så en god demping for knærne mine, og så at den ruller godt. Og her står du med en litt spennende nyhet. Det stemmer, det er en Saucony Endorphin Speed. Det er en raskere intervall konkurransesko. For de som passer Saucony, så er dette en supersko. Det er en, det vi kaller en bua sko, at du blir på en måte dyttet fremover. Den veier rett over 200 gram, er en veldig, veldig god, rask sko med god support, god støtte. Ja, Thomas, hva er det du tester her nå? Nå tester jeg en sko fra Saucony som heter Triumph. Toppskoen til Saucony. Det er millimeter dropp, beste mellomsåla, god demping. En mengdetreningssko for de som løper langt og har noen skader de vil ta vare på. Her står jeg med Asics Gel Kayano. En sko med god demping og en sko du kan trene mye med. Manges favoritt. En veldig god løpesko.